Ja, at det rett og slett, hvis du blir utbrent fordi du har dratt energimastercardet ditt for mye, så vil du komme i en situasjon hvor du ikke kan gjøre alt det du har gjort før. Noe som kanskje ikke, hvor du kanskje føler deg deprimert, men det er ikke sikkert du er deprimert, kanskje du har en sorg. Kanskje det egentlig er følelsen av sorg som dukker opp fordi at det energinivået, den lysten du har, den appetitten du har på livet, den blir for voldsom til at kroppen din kan takle det. For det er veldig sjelden clear cut mellom du er utbrent eller du har en depresjon. Jeg tror ikke det er enten eller. Men når vi skal forstå det, så tegner vi det opp som to forskjellige ting da. Men jeg tror de veldig ofte er i hverandre. Og så kan man tenke at det å være utbrent kan være litt sånn, sånn litt lettere egentlig, fordi at det handler om energibegrensning eller optimalisering på en måte, eller en mer moderat bruk av energi. Men så tror jeg grunnen til at de ikke holder på med energimoderasjon, men bare gjør mer og mer, det er nok fordi at de tror at det å gjøre ting som er meningsfulle, det å gjøre ting som er sunne, det å gjøre ting som gjør meg glad, det er bra for meg. Og sunnhet tror jeg liksom kan bli en sånn falsk trygghetsfølelse på samme måte som det å gjøre ting som er meningsfullt og gledelige da, som vi rett og slett bare kan fortsette å holde et høyt tempo fordi vi tror at det, så lenge det er gledelig så er det bærekraftig. Det er ikke sikkert det er bærekraftig, og da kan det hende at det gjelder å redusere det. Men spørsmålet er, hvor lett er det å redusere aktivitetsnivået ditt?